Hallo? Velkommen til Telart. Din automatiske mellommenneskelige kommunikasjonsfasilitator. Telart et kunstprosjekt til Article Biennial, en festival for elektronisk kunst I Stavanger, 16. til 19. november. På Sting jobber Jørgen Larsson og Bjørnar Habbestad med å sette opp telefonene som folk kan benytte seg av. Hvis du ute og går I Stavanger sentrum, så kan du besøke en av våre fire telefonautomater som holder på å henge opp her. Legg igjen beskjeder, meninger og oppfatninger som du vil dele med folk, og vi tar ansvaret for å bringe deg videre. Det blir en slags form for moderne vaskepost. For sladder, tast 2. Materialet samles på og brukes om igjen. Publikum blir både deltagere og mottagere. Disse telefonene som står her, de delvis fulle med de opptakene som allerede gjort av de andre automatene inne I Stavanger sentrum. Og I løpet av biennalen så... Så bare fylles kom. Det på. Jeg vil ikke ta telefonen, nei, nettopp, ja. Ja, ok, liksom, på en måte. Hallo, god dag. Kan du ringe meg på telefonen 5555? Unnskyld meg, hva du, og hva vil du liksom? Hvem du, og hva... Jeg fikk en beskjed at jeg skulle ringe ut, at jeg hadde mottatt kunst eller rundt, Hallo? Eller hva det heter, men jeg tror det bare noe tull. Helst I kveld. Ha det. Hallo. Hallo, I wonder if you could let me know as soon as you get this message. Kunne du ta meg?